Ja, god ettermiddag, mine damer og herrer. Jeg heter Dag Myhre, og jeg representerer Norgesdemokraterne, og jeg ønsker alle velkommen til denne vår andre stand innenfor en uke. Vi hadde en meget vellykket stand her på Eidsvollsplass forrige lørdag, og med veldig mange gjester som nød godt av det de fikk høre fra våre representanter. Og hva er det egentlig vi i Norgesdemokraterne står for? Jo, det er jo på alle måter i norsk politikk å sette Norge først, sette hensynet til Norges borgere, skattebetalere, norsk historie og så videre foran overnasjonale organisasjoner som World Economic Forum, som Marrakesh-avtalen, som EU, som FN og ACER og andre slike organisasjoner. Så jeg skal ikke gå mer i detalj. Jeg vil også si noe som kanskje er vel så hyggelig, det er at vi får gratis vafler under det teltet som Norgesdemokraterne har sagt opp. Og nå får vi da som start vår leder, Geir Ugland Jakobsen, som vil holde et lite tale. Tusen takk, Dag. Hei alle sammen. Det er ikke så lenge siden vi sto her. Vi hadde også en seanse forrige lørdag. Og vi står i fare for å gjenta oss selv litt, men vi skal prøve å tilføre også litt nytt. Som Dag sa, så er Norgesdemokraterne trolig det eneste partiet i Norge som konsekvent setter Norge først. Det er ikke så vanskelig å stå ut fra mengden, for inne på Stortinget bak meg så sitter det en masse partier som konsekvent ikke gjør det. Dette er faktisk veldig alvorlig, og langt fra hele befolkningen har skjønt hvor alvorlig det er enda, for det, mye av det som gjøres har ikke konsekvenser før lenger frem i tid. Derfor er det veldig fristende å falle for å gjøre den feilen som mange gjør, nemlig å bare gå inn og sjekke sin bankkonto i nuet, åpne kjøleskap og se at man har mat, og si at ja, men her er jo alt såre vel. Det går så bra i Norge, så jeg skjønner ikke hva Norgesdemokraterne klager over. Men når vi har politikere og en regjering som synes at det er viktigere å jobbe for overnasjonale organer som de selv er del av, og venner som de har i den forbindelsen, enn å ta fighten for det norske folk og for Norges suverenitet og langsiktig overlevelse, da har vi et problem. Og for de som følger med, så ser man at det tas disposisjoner, det gjøres disposisjoner hele tiden, som ikke er fornuftige. Disposisjoner som antagelig, hvis det hadde skjedd i en stor bedrift i Norge, hadde medført at administrerende direktør hadde måttet gå ganske fort. I Norge, og i det politiske Norge, så får slike ting sjelden særlig store konsekvenser. Det skyldes primært at lovene nå er tilpasset slik at politikere slipper å ta konsekvensene av de feil de gjør. Mange lovparagrafer er fjernet, som gjør at politikerne risikerer veldig lite ved å gå andres ærend, andre enn Norge og det norske folk. Det er veldig farlig. Og derfor vil Norgesdemokraterne innføre en del lovparagrafer igjen, som gjør at man avtvinger en større grad av lojalitet fra norske politikere og norske embetsmenn og kvinner enn det man strengt tatt gjør i dag. Vi har eksempler på at norske regjeringer, og det har startet for lenge siden, det er ikke bare dagens regjering som synder, det er mange før den også, det er inngått avtaler som binder Norge langt frem i tid, og som uthuler Norges suverenitet, en suverenitet som nordmenn har vært villige til å dø for i generasjoner. Men som nå plutselig ikke er så viktig lenger, for vi er jo bare en del av verden. Og så sier Erna Solberg at nordmenn
skal ikke ha noe mer rett på Norge enn andre. Og da bør det ringe en bjelle for veldig mange som glad I Norge. For den type rikspolitikere har vi ikke råd til å ha. Hvis vi vil bevare Norge og norsk kultur og levesett, så må vi faktisk begynne å stå opp for landet vårt. Så de inngår avtaler I regi av FN, WHO og andre overnasjonale organer, også World Economic Forum, som binder Norge lang tid. Vi har eksempler på at energien vår, kontrollen over den, har blitt fravristet til norske folk gjennom blant annet ACER-avtalen, hvor man forplikter seg til å levere energi til et Europa som har ødelagt sin egen energitilførsel. Det ikke vårt problem. Det syns Støre at det men det det ikke. Vårt problem blitt at vi har fått en tidobling av strømprisen I Norge, og også annen type energi blitt dyrere. Det fordi at den gjengen som sitter og styrer overnasjonalt har fått det for seg at det en kjempegod idé å satse på vindkraft I stedet. Vindkraft helt dødfødt, både økonomisk og økologisk. Men de kjører på allikevel. Så ACER-avtalen et eksempel. Paris-avtalen et annet eksempel. Hvor Norge, sammen med mange europeiske land, har satt seg mål om CO2-kutt, som helt unødvendige, for det finnes ingen klimakrise. CO2-kutt, som helt, de kuttene helt ødeleggende for Norge og norske virksomheter og norske solninger. Og skal vi innfri disse enorme ambisjonene om CO2-kutt for Norge, så må vi omtrent legge ned alt vi har av virksomhet, inkludert oljevirksomheten. Det galskap, og det fantastisk at det passerer uten at det norske folk reageres. Det en forklaring på det, det at mediene imellom. Mediene statsstøttet. De store mediene både politisk og økonomisk korrumpert, dessverre. De har til og med skaffet seg sin egen faktasjekker som dekker dem opp når de sier feil. Det veldig alvorlig, for det norske folk blir ikke komplett og objektivt informert lenger. Og det gjør faktisk det norske demokratiet til en dårlig vits. For hva vitsen av I stemmen når man dårlig informert eller feilinformert? Da blir stemmer avgitt på feil grunnlag. Og da har vi ikke lenger demokrati. Jeg kan nevne andre typer avtaler som inngått. Vi har FNs migrasjonspakt. Den også veldig kritisk for Norge og Europa. Og den en del av det som henger under FNs bærekraftsmål, som også kritiske og en trussel for spesielt Norge. Man vil ha fri forflytning av mennesker over hele kloden. Alle skal ta del I velferden der den befinnes. Det som skjer jo at man underminerer de velferdssystemene som fungerer, og til slutt så ingen som har velferd I det hele tatt. Det det som skjer. Et velferdssystem nemlig et lukket system hvor man ikke kan ta ut mer enn man putter inn. Og hvis stadig flere som ikke putter noe inn får sugerør I velferdssystem, så dør velferdssystemet. Ytelsene innskrenkes gradvis, og det krever stadig mer av de få som putter inn, og til slutt så klapper det hele sammen. Dessverre så det sånn velferdssystemer fungerer. Man kan ikke trykke penger eller verdier I et velferdssystem, det må faktisk skapes. Og når mange som ikke skaper verdier skal ha sin del av kaken, så blir det feil. Det veldig logisk, men allikevel ikke noe som diskusjonstema I norske medier, som går etablissemangets æren. Og det finnes også andre avtaler som like ille. Men også migrasjonspakten, TFN, Parisavtalen som går på CO2-kutt, og ACER-avtalen tre stygge eksempler som ikke demokratisk forankret I Norge, som norske regjeringer allikevel har inngått på Norges vegne. Norgesdemokraterne vil annullere disse avtalene, og vi vil også ut av overnasjonale organer
som frarøver oss suverenitet og påberoper seg retten til å bestemme over Norge. Allerede nå mange av disse avtalene som inngått og de medlemskapene vi har i overnasjonale organer, slik at norsk suverenitet ikke lenger gjelder. I grunnloven vår så det faktisk ikke lov å avgi norsk suverenitet, det en stygg sak. Men det blir fullstendig oversett av de som styrer, og også av mediene deres. De samme mediene boykotter Norgesdemokraterne, fordi vi kompromitterer dessverre, vi må det, de som styrer landet og også har styrt en stund. Vi påpeker de feilene som og vi forteller hva vi ville gjort. Vi har et komplett program som et riksparti verdig. Alt henger på greip. Det vel kalkulert. Vi kan få ting til å spille over lang tid, overskuelig fremtid i Norge, på en måte som gjør at norsk økonomi og norsk sikkerhet trygget. Ikke bare for oss da, men også for våre etterkommere. Så derfor råder jeg alle til å sette seg inn i hva Norgesdemokraterne står for. For det faktisk bare vi som alternativet hvis man vil ta vare på Norge. Vi ikke ekstreme på noen måte. Det faktisk ikke ekstremt å ta vare på sitt eget land. Det var også for bare få år siden påkrevet av enhver norsk borger å være patriot. Da 2. verdenskrig brøt ut i 1940, så var det patriotismen som gjorde at man fant sammen og ytte motstand. Et land uten patriotisme har ingen oppdrift. Og vil ikke kunne forsvare seg hverken mot regulære angrep og kriger, eller mer subtile angrep som kan komme på så mange måter i dag, ser vi. Som gjør at landet mister suverenitet, og plutselig så har vi ikke lenger noe land. Så det best å våkne opp, sette seg inn i hva Norgesdemokraterne står for. Programmet meget fornuftig, interessant å lese. Sjekk hva vi driver med på sosiale medier, det der vi kommer til stort sett enda. Twitter kommer vi sikkert til å synes mer i etterhvert, for der har sensuren opphørt. Vi vet hva Twitter har bedrevet i USA. På direkte ordre fra demokraten i USA har de styrt utviklingen i amerikansk politikk, blant annet gjennom Twitter, hvor det har sittet en haug med redaktører som kun har jobbet for de amerikanske demokratene. I den hensikt å sette Donald Trump blant annet og republikanerne på sidelinjen. Dette veldig unfair play, som det heter. Og det gjør altså demokratiet dysfunksjonelt. Vi vil ha et funksjonelt og et ekte demokrati i Norge. Vi vil ha mange folkeavstemninger. Vi vil at folket skal bestemme. Og at nasjonalforsamlingen, rikspolitikerne, skal være folkets tjenere. De skal utføre det norske folk vil. Ikke motsatt. Det skal ikke være slik at Norge tilfeldigvis tilhører 169 personer som sitter på Stortinget, som har kommet inn på diverse premisser. Ikke alle like hederlige. Ikke alle har vært like oppriktige om hva de egentlig vil før de går til valg. Og makten tatt ut av det norske folks hender. Vi vil bringe makten tilbake til det norske folk, og ønsker oss folkeavstemninger, kanskje opp til et par ganger i året, elektroniske sådanne, hvor det norske folk får uttale seg om saker som viktige for Norge, og som gir beskjed til rikspolitikerne hva som skal gjøres. Sånn må det være. Det skal ikke være slik at bussjåføren har alle fullmakter og kan kjøre akkurat hvor han vil. Han skal følge ruteplanen som passasjerene har gitt ham. Vi skal ikke sitte i baksetet på en buss uten mulighet til å påvirke retning og fart. Det kan fort gå veldig galt. Så da, folkens, ønsker jeg dere en riktig god helg og overlater ordet til vår politiske nestleder, Øyvind Eikrem, som vil si noen bevingede ord. God ettermiddag. Mitt navn Øyvind Eikrem, og jeg politisk nestleder i Norgesdemokraterne. I dag så har jeg blitt bedt om å si noen ord om vårt syn på nasjonal suverenitet, og i lys av vårt syn på nasjonal suverenitet, om hva vi tenker om innvandring. For å koble disse to sammen, så det nødvendig å gå inn i begrepene. Fordi at ordet nasjon
det har begynt i enkeltes ører å klinge litt negativt. Det er merkelig, fordi at ordet nasjon, at Norge var et selvstendig og udelig rike, hvor et folk bodde, synes nærmest suspekt. For enkelte i alle fall. For oss er det derimot slik at vi tenker oss at den naturlige og beste enheten for å løse mange politiske og sosiale problemer er nettopp nasjonen. Nasjonen er en enhet som har oppstått blant folk som deler et likt syn på virkeligheten, som deler felles verdier, som har felles interesser, som har lang tradisjon og historie, har bebodd territorium og ser på ting på en slik måte at det er lett å samarbeide. Så nasjon, det er noe positivt som sier noe om vår felles delte identitet. Denne ideen om nasjon som den naturlige enheten som vi kan løse problemer i og finne gode samarbeidsformer innenfor, står selvfølgelig i opposisjon til det globalistiske prosjektet, hvor tanken er å overføre fullmakter og myndighet fra nasjonene til overnasjonale organer. Her er det en motsetning. Det er ikke slik at vi både kan ha diverse overnasjonale organer som skal bestemme, og at nasjonen skal bestemme. Her er det enten eller. Og vi ender klart på siden av nasjonen. Det er nasjonen som er enheten. Den har vist seg å fungere godt. Og i Norge så har vi hatt det slik at vår nasjon har vært overraskende fri for mange konfliktlinjer som vi dessverre ser preger andre land. Så nasjon bør bli et ord som vi omfavner og forbinder med noe positivt. Dernest vil jeg si litt om ordet patriotisme, og partilederen kommer jo meg litt i forkjøpet, men jeg skal gjenta litt om det. Det å være patriotisk, det betyr jo å ha en forkjærlighet til sitt eget land. Og for normale mennesker så er jo det selvfølgelig at du er glad i ditt eget land og ditt eget folk. Slik er det jo også med vanlige mennesker, normale mennesker, at de er glad i egen familie. Du vil prioritere de framfor andre. Og det er jo det politikk i stor grad handler om, prioriteringer. Og hvilke prioriteringer gjør du da? Som patrioter så mener vi at disse prioriteringene faller seg helt naturlig. Vi vil prioritere oss selv, vårt eget folk. Det er de som står oss nærmest. Det er de vi er mest lik. Vi kunne tenke motsatt. Hva tenker vi om folk som behandler sine egne barn ikke bedre og ikke dårligere enn alle andre? De som behandler kona ikke bedre eller ikke dårligere enn andre kvinner? Vel, vi vil synes at en slik opptreden er veldig spesiell. Kanskje litt foraktelig til og med. Så denne tanken om at vi skal sette de vi står nærmest først, den tenker jeg at vanlige mennesker med sunn fornuft, den er helt opplagt. Den krever ingen begrunnelse. Men for oss er ikke patriotisme og tanken om den nasjonale grunnenheten i de politiske beslutningene, den er ikke bare en idé. Den er noe som gir opphav til en hel politikk. Vi prøver å forfølge politisk og lage politiske løsninger basert på disse ideene. Og det gjelder alle ideer. For eksempel, hvem skal ha tilgang til norske ressurser, for eksempel vannkraft? Jo, svaret gir seg selv. Det er vi som eier disse ressursene. Og vi, rimelig nok, bør prioritere vårt eget folk først. I dette ligger det ingen forakt eller devaluering av andre mennesker. Nei, overhodet ikke. Det ligger bare en erkjennelse om at vi som land og som folk har naturlige grenser, og vi prioriterer de som er innenfor grensene før vi prioriterer de som er utenfor. Akkurat slik som man gir de beste julegavene til sine egne barn, og ikke de beste julegavene til naboens barn. Slik er det bare. Det krever ingen begrunnelse. Alle vanlige mennesker skjønner at dette er rimelig.
Patriotisme og nasjon bør altså være honnørord, og de som lar seg påvirke, til og med kanskje bli litt emosjonell når man tenker på gamle Norge, det er jo flotte følelser. Det er jo følelser som burde føre til at man respekteres, ikke at man foraktes. La meg derfor se på disse ideene når jeg bringer de inn i et konkret område for politisk beslutning, og et område som mange er interessert i, og mange mener noe om, nettopp spørsmålet om innvandring. Dette har vært et politisk nøkkelspørsmål i Norge i mange år, og mange vil også mene at dette er et helt avgjørende spørsmål på hvordan det vil gå med Norge. Det har vært slik i de siste par generasjonene at Norge har endret i en viss grad karakter ved at vi har fått en relativt stor befolkning fra andre himmelstrøk som har kommet til Norge på ulike måter. Erfaringene med dette har selvfølgelig vært blandet, og vi ønsker da å se på noen prinsipper for hvordan vi kan finne en politikk som er bra og tilgangen for oss. Og da tar vi fatt i det jeg begynte med å snakke om, nemlig våre ideer om å sette Norge først, om patriotisme og tanken om nasjonen. Når vi skal tilnærme oss spørsmålet om innvandring, da vil vi i Norgesdemokraterne begynne med spørsmålet: hva er Norge tjent med? Hva er Norge tjent med? Vi begynner ikke med spørsmålet om hvordan kan vi bistå andre mennesker andre steder i verden. Det er et sekundært spørsmål. Og det betyr ikke at vi ikke har et hjerte og kan hjelpe personer i en vanskelig situasjon. Men først vil vi sette vårt eget land og vårt eget folk og spørre oss: hva er de langsiktige konsekvensene ved ulike handlingsvalg? Det er der vi begynner. Og det er jo en rimelig måte å behandle folk på. Når vi for eksempel skal spørre oss om personer skal gis adgang til å komme til Norge, så må vi se på hvem disse personene er. Er det slik at dette er personer som potensielt vil tilføre Norge noe? Har vi noe å tjene ved at de kommer? Er det slik at de omfavner våre ideer, vårt virkelighetssyn? Eller er det kanskje motsatt, at de ønsker å endre Norge og innføre et konkurrerende syn på hvordan virkeligheten skal være? En konkurrerende samfunnsmodell som kanskje til og med står i kontrast til hvordan Norge har vært og hvordan vi ønsker Norge skal være. I så fall vil man jo være veldig dum med tanke på å si kom hit, kom hit. For det vil jo bare føre til konflikter. Så her må man skille mellom ulike grupper og ulike syn. Man må begynne å stille krav. Det må være nasjons overordnede hensyn. Og så er det slik med innvandring at man da endrer på befolkningssammensetningen. Og det her er ikke tidsbegrenset. Personer blir. De blir her. Så dette er viktige, sentrale valg som vi må ta stilling til på et seriøst grunnlag. Og vi i Norgesdemokraterne, vi er godt kjent med at innvandring av fremmede grupper byr på store utfordringer og problemer for det norske samfunnet. Økt kriminalitet er noe vi erkjenner at dessverre har vært en følge av at enkelte grupper har kommet hit og tar stor makt. Dessverre så er det sånn, men sånn er det. Og det ønsker vi å gjøre noe med. Og da må vi gå til årsaken for dette. Og årsaken til dette er at vi må stille krav til at personer som kommer hit og skal leve i Norge må assimilere seg til vårt levemåte. Det er vår måte som gjelder, den norske måten. Og hvis det ikke, nei, da er man ikke velkommen. I tillegg så er det slik at det er grupper som skaper store problemer av de som allerede har kommet til Norge. Hva kan vi da gjøre med det? Vel, disse personene er jo opplagt i stor grad ikke norske, selv om en del av de har norsk statsborgerskap. For de oppfører seg på måter og mener ting, gjerne foraktelige ting om Norge, som viser med all tydelighet at de ikke er norske.
Da har jeg et forslag. Og det forslaget at disse personene bør oppfordres til å reise dit de opprinnelig kommer fra. Det vil være en god løsning for Norge. Det vil være en god løsning for dem. Og da kan de kanskje finne et samfunn som de vil trives i og kan leve i overensstemmelse med sine verdier som komplett unorske. Så hvis tanken at man skal utnytte, og at man skal da dra fordel av ting og prøve å innføre et fremmed levesett i Norge, da har tiden kommet at de bør vende tilbake. Og staten kan ta en aktiv rolle i det. Staten kan si at hør her, dette ekteskapet fungerer ikke. Dette total skjærings. Og derfor så kan vi gjøre det slik at vi kan bistå deg med å vende tilbake dit du kommer fra. Dette gjøres jo allerede i en viss grad, men hvis det gjøres i større grad, så blir det lettere å få kontroll over den demografiske situasjonen. Dette ikke en underlig form for politikk som vi har funnet på, men dette har vært tidligere politikk i en rekke land foreslått, men dessverre ikke gjennomført. På 70-tallet så foreslo det konservative partiet i Storbritannia akkurat dette. At staten skulle inn og oppmuntre til frivillig repatriering for personer som ikke ville tilpasse seg deres levevis. Dessverre så ble ikke disse tankene gjennomført, og vi ser på en rekke store europeiske land at de sliter med en befolkningsandel som ikke ønsker å tilpasse seg. De vil ikke tilpasse seg. De lever i en slags parallell eksistens med hodet et helt annet sted enn fysisk i Norge. Dette uheldig for alle parter, men vi bryr oss mest om Norges fremtid, og for å sikre Norges fremtid må vi få kontroll over den demografiske situasjonen. Bare så det klart. I Norgesdemokraterne så har vi programfestet at vi ønsker kun innvandring som vi kjent med nasjonalt. Vi skal ikke være sosialkontor for alle mulige uheldige eksistenser omkring i verden. Vi skal heller ikke delta i denne bløffen hvor personer later som det flyktninger og så kommer det massevis av unge menn for å dra fordel av situasjonen i Norge. Det skal stoppe. Det skal vi stoppe. Og i den grad vi skal ha innvandring, så må vi stille oss spørsmålet, hva har vi å tjene på dette? Her må det tenkes nytt. Det må tenkes annerledes, og vi må finne løsninger som setter Norge først i dette spørsmålet, som i andre spørsmål. Det også slik, som jeg allerede nevnte, at det store forskjeller på ulike grupper av nyankomne til Norge. Noen klarer seg godt og bidrar positivt og vil være del av det norske, mens andre grupper gjør det definitivt ikke og utfordrer våre grunnleggende verdier og syn på virkeligheten. Det vi et parti som ønsker å gjøre noe med. Det skal vi gjøre noe med. Og det bør være en meget god grunn til at du bør stemme på Norgesdemokraterne i det kommende valget. Tusen takk. Jeg har lyst til å snakke litt om ekstremisme, som noen påstår at demokraterne står for. Med et nasjonalkonservativt parti, bare det ordet konservativ viser at vi ønsker ikke ekstreme endringer. Vi ønsker ikke de store omveltningene i samfunnet. Vi ønsker å vareta det samfunnet vi bor i. Og når vi ser på samfunnet vi bor i, NRK hadde en artikkel ute nå i slutten av mai, det var 115 000 mennesker som står i matkø for å få noe å spise. Vi har 3.325 ved siste telling som bostedsløse i dette landet. Vi har en masse utfordringer. Og det de tingene som Norgesdemokraterne ser på når vi sier Norge først. Vi ønsker å ivareta og hjelpe våre innbyggere. Med et land som går med 1.100 milliarder kroner i overskudd. Så vi mangler ikke penger, men vi mangler vilje. Den viljen ikke til stede her bak meg. De ønsker ikke å prioritere den befolkningen som trenger hjelp.
Og det må vi begynne å se på, og så må vi endre dette. Vi kan ikke fortsette på den veien vi går. Når jeg ser på det som har med ekstremisme å gjøre, altså vi har valgt da en klimapolitikk der vi tar livet av budskapen, altså kyene våre, på grunn av at de slipper ut CO2, de fiser. Vi har forskning og folk som ønsker å innføre biller i kostholdet vårt. Dette kan vi ikke fortsette å se på uten at vi sier fra. Folk må faktisk våkne opp. Når det gjelder energien i dette landet, så har vi fått innmeldt nå 75 TWh, som da er røffelig 50% av den totale norske produksjonen, i forskjellige fantasiprosjekter. Det er datasenter, det er hydrogenproduksjon, det er masse forskjellige eventyrprosjekter. Senest i går så hadde vi da en utfall på den engelandskabelen som vi hadde. Det ga et sjokk inn i elnettet som vi faktisk risikerte å miste spenningen. Når vi begynner å koble på store vindmølleparker med 10 ganger produksjonen, da vil disse sjokkene slå ut nettet. Vi har sett eksempler på det i England, vi har sett eksempler på det i Australia, og vi har sett eksempler på det i Tyskland. Altså en tilfeldig kraftproduksjon. Vi har vært heldige med det at vi har en god og stabil vannproduksjon. Men nå begynner vi nærme oss et punkt der vannkraftproduksjonen ikke klarer å kompensere. For det er så store mengder energi vi snakker om som dette inn og dette ut av nettet. Helt uten kontroll. Og vi kan ikke fortsette med å holde på dette viset. Det jeg snakker om nå, det er det jeg kaller ekstremisme. Altså, vi har store samfunnsomveltninger. Uten at det har foretatt en konsekvensutredning, hva vil det medføre for det norske samfunnet? Så jeg vil oppfordre folk til å lese de brosjyrene vi har, gå på nettet og lese i programmet vi har. Vi har en gjennomtenkt og god politikk som setter Norge først. Og vi har et krav i organisasjonen også at skal du være politiker for Norgesdemokraterne, så er det en plikt. En hver sak du er med å behandle, skal du sette Norge og det samfunnet du bor i først. Tusen takk. Tusen takk, Kjell Arne. Det var veldig bra, betimelige ord, og det fikk vi også fra Øyvind Eikrem. Da skal jeg få gleden av å avslutte seansen vår i dag, og jeg håper at flere har fått et klarere bilde av hva demokraterne og Norgesdemokraterne står for. Det viktigste er da, som alle nå har hørt noen ganger, at vi setter Norge først. Enkelte av våre motstandere, og kanskje vi også av og til, ser en parallell til tiden rett før 1940. Det er visse tegn i tiden som minner skremmende om hva man så da. Blant annet at vi fullstendig manglet forsvarsvilje i Norge. Kanskje er det enda mer utpreget i dag enn det var i 1939-1940. Vi har et forsvar som ikke på langt nær er tilstrekkelig. Og vi har heller ingen beredskap. Den gang hadde de faktisk litt mer beredskap enn vi har i dag. All beredskap synes systematisk nedbygget. Hvorfor det? Det føles nesten som om noen har sagt opp Norges livsforsikring og ulykkesforsikring. Og de noen sitter der inne. For så å etablere en risikoadferd som er helt ut av proporsjon i forhold til hva man er forsikret for. Man er ikke forsikret i det helt tatt, men man har en ekstrem adferd som gjør at man burde vært veldig godt forsikret.
For det Norges interesse skjøttes ikke på noen område, og det kan fort smelle, ikke minst fordi vi mangler et forsvar. Så det slik at de som setter parallellen da, til 1940, de deler for så vidt befolkningen i to leirer. De deler befolkningen i to leirer, de som da gikk invasjonsstyrkenes æren, altså de som kom fra Tyskland, sitt æren, og de som vil forsvare Norge. Og hvem har de rollene i dag? Vi blir tillagt en rolle som de som sympatiserte med tyskerne. Det gjør vi det slett ikke. Det vi som ikke sympatiserer med tyskerne. Derimot var det andre som var veldig opptatt av å knytte seg til Tyskland og Europa, som ikke var patrioter. De hadde sitt eget parti, nemlig NS. Det et parti og en ideologi vi står langt ifra, så det nettopp den ideologien. Noen prøver å klistre den merkelappen på oss, det går ikke. Den kan vi speile direkte, for det nemlig Europabevegelsen på Stortinget. I et land hvor 70-80% av befolkningen imot EU, som fortsatt kjører på ønske og jobber aktivt for å få Norge inn i EU allikevel. Det en rolle som minner om de vi så i 1939, som ville knytte seg nærmere Tyskland og Europa. Dessverre. Verdt å se det i det perspektivet. Så tykk på den, la den synke inn. Så ønsker jeg alle vel hjem og en flott sommer, i den grad vi ikke sees før vi tar ferie. Takk.